Da skal vi bevege oss til en gammel klassiker fra det norske revy-repertoaret. Og da skulle jeg så gjerne ha endret litt på det kastet. Men jeg tror ikke det går, altså. Vær så god. La det henge der. Å Gud, så trett jeg er. Tenk, jeg orker nesten ikke lespe. Jeg er mer enn trett, nesten helt retrett. Det skulle vært vidunderlig å gjespe. Men jeg orker ikke det. Nei, jeg orker ikke det. Jeg orker det simpelthen ikke. Jeg undres på hva klokken er. Jeg har visst klokke der. Tenk, jeg kan høre den tikke. Jeg er nesten sikker på den er over tre. Og den som bare kunne ta den opp og se. Men jeg orker ikke det. Jeg orker ikke det. Orker det simpelthen ikke. Nå er det sikkert mange der ute som lurer på hvordan en så relativt ung og spretten mann kan bli så vidt trett så tidlig i de skjeve dagene. Men det går fint. Det går helt fint å bli så trett så tidlig. Og når jeg tenker på alt det som da skal komme, altså, jeg blir helt matt, jeg, altså. For allerede nå i natt, som var, bevares som vi drakk whisky og konjakk. Og alle som var med fikk nok å drikke. Ganske usjenert ble det arrangert verdenskonkurranse i å pike. Men jeg orket ikke det. Nei, jeg orket ikke det. Orket simpelthen ikke. Og i stedet jeg kom, så skulle jeg sagt en kompliment til vertinnen, han fuglesang. Men jeg orket simpelthen ikke. Og solitangen satt og spisset sin munn. Og han er ganske søt og morsom i grunn. Jeg synes det, altså. Men jeg orket ikke det. Nei, altså, jeg orket ikke det. Orket simpelthen ikke. Det er ikke lett, altså. Man tror liksom det bare er å være i vinden. Og det er jo så innom med sånn spirit og hold opp og brett opp ære, vi skal få det til, og dugnad sånn, og sett i gang og jobb, og få
få det til, å få det til. Jeg synes ikke det så lett å få det til, jeg, altså. Hverken på den ene eller andre måten. Hvis du selv hva jeg mener. Men det ikke sant at jeg ikke forsøker, altså. Av og til så går det en faen i meg, altså. Og da utsetter jeg meg for de største og tyngste prøvelser, tro meg. Ja. Her forleden skulle jeg altså gifte meg. Og at det et mas kan ingen nekte. Prestemannen sa det. Kjøp inn. Du må svare ja, hvis du vil ha ham der til ekte. Og da gikk jeg meg selv, altså jeg gjorde det, og så tenkte jeg meg nøye om, og så gikk jeg inn i en ganske seriøs vurdering. Og så orket jeg ikke det. Nei, jeg orket ikke det. Jeg orket det simpelt hen ikke. Først så skal jeg bli til to. Og så skal man være tro. Orket det simpelt hen ikke. Så skal det viskes søte, hussige navn. Så skal det hviles i den elskedesses favn. Men spør dere selv da. Vi orker da ikke det. Nei, vi orker ikke det. Orker det simpelthen ikke. Takk. Ha det riktig flott. Så kanskje vi orker en og annen skjev dag til. Det er ikke godt å vite. Mine damer og herrer, Hanne Tjasheim, tusen takk for oss.